10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Starten har gått. Starten er godt for Tall Ships Race 1993, siste etappe fra Larvik til Esbjerg. Mitt navn er Morten Kielland, jeg er 24 år og student i Oslo. Dette er fjerde året jeg seiler på Colin, og det er andre gangen jeg seiler Colin i Tall Ships Race. Regattaen startet i Newcastle den 17. juli med over 100 båter, alt fra relativt små seilbåter opp til store seilskip. Regattaen i år starter i Newcastle med seilas over Nordsjøen til Bergen, hvor vi har et større arrangement, samling av alle skutene. Så har vi en vennskapsseilas kysten rundt, hvor de forskjellige båtene kan bytte mannskap. Det er et tilbud til elevene ombord at de kan seile med andre båter. Vi fra seilskøyteklubben Colin Archer prøver å få med oss flest mulig av de utenlandske båtene inn i skjærgården. For oss nordmenn representerer skjærgården en lun beskyttelse av leia, men sett med utenlandske øyne ser det livsfarlig ut. Vi letter anker etter omvisning på museet på Merdø utenfor Arendal. I regattaen fra Newcastle til Bergen ble Colin nummer 3 i sin klasse og totalt i regattaen. Men nå har vi et helt nytt mannskap ombord. Jeg heter Ina Kristine Hagen, kommer fra Hisøya i Arendal kommune. Jeg bor rett med sjøen, så jeg har vært ganske mye i nærheten av sjøen. Angående seiling og sånn. Så jeg har jo seilt mindre båter, da, samme kamerater og sånn. Det er jo det vi pleier å gjøre som regel. Man har ikke så veldig mye kunnskaper og sånn. Jeg heter Hans Kjøgen, og jeg kommer fra Arendal, bor i Arendal. Jeg går på gymnas, 18 år gammel. Seiler så ofte som mulig, så å si hver dag. Jeg har egen båt sammen kamerater med, som er mye ute i. Ja, jeg heter Aslaug von Ness, og jeg kommer fra Spydberg, og jeg seiler på Colin. Og jeg er 19 år, og det er første gang jeg seiler som mannskap på Colin. Men jeg har seilt en del skøyter før. Fordi foreldrene mine har en gammel fiskeskøyte fra 1916, da, som heter Sonvater. Ja, jeg heter Tor Erling Gransæter og har seilt på Colin i mange år. Vært med på Tall Ships Race. Dette blir femte gangen. Og er i år første gang som offiser, da, som det heter. Bestmann. Og har ansvar for å prøve å trene opp det nye crewet så godt som mulig, og lære de å bli kjent med båten. Og få andre interessert i det, få andre engasjert, og få andre til å få glede av å seile en så gammel båt. Det er morsomt. Colin Archer leder her de andre båtene, den indre leia gjennom Lyngør, Sørlandsperlen som i 1991 ble kåret til Europas best bevarte tettsted. Det var denne veien det engelske linjeskipet Dictator seilte da det senket Najaden under slaget i Lyngør i 1812. Colin Archer er ingen skarpseiler. Det som var viktig for en seilende redningsskøyte var først og fremst sjødyktighet, slepeevne, og at den var lett å håndtere for seil i all slags vær. Det har aldri hverken før eller senere blitt bygget båttyper som forener disse kravene bedre. I løpet av sin 40-årige tjenestetid i redningsselskapet berget hun 237 mann fra den visse død på havet.
Risør er siste havn før Larvik, og her får vi vite litt om historien til denne regattaen. Racing started off in 1956 with the first race, which was from Torquay to Lisbon, with the original idea of preserving the image of the tall ships. But once that had been done once, there had to be a more of a consistent idea to it. And ever since then, every race has had the idea of getting youth to sea. And by getting youth to sea, to getting the youngsters to learn more about each other, both by competing against each other at sea and then by meeting each other in harbour. And a typical example is this year, where we have over 2,000 youngsters in the fleet here from 15 different nations. And you can see as the three ports go on how they get to know each other better and better. And that's what the whole thing is about. For annen gang er Larvik vertskapsby for Tall Ships Race. Dette er et stort arrangement for en liten by, og likevel står byer over hele Europa i kø for å være vertskap for denne seilasen. Det var derfor en stor ære for Larvik å få arrangementet om igjen. Redningsskøyte nummer 1, Colin Archer, feirer sitt 100-årsjubileum i Larvik, og har naturligvis fått hedersplassen utenfor Tollerodden. Det var her Colin Archer bodde og hadde båtbyggeri. Her er fremdeles rester etter beddingene der de fleste av båtene hans ble bygget. Redningsskøyte nummer 1 ble riktignok til lenger ute i Larviksfjorden, bygget av materialene som ble til overs ved byggingen av selveste polarskipet Fram. I Kristiania ble skøyta døpt Colin Archer og fikk RS-1 i seilet. I romjulen for 100 år siden seilte hun nordover for å hjelpe til under Lofotfiske. Hun ble så stasjonert i Vardø, og den 20. mai 1893 ble hun satt på prøve. I orkanaktig storm seilte hun ut to turer og reddet 32 mennesker. En bragd som kanskje for alvor satte fart i redningssaken i Norge. Men i 1933 går redningsselskapet over til motorskøyter, og Colin Archer blir solgt. 5 år senere seiler Anna Foyn Bjønnes båten til USA, men der forfølges en av uhell. Først blåser skøyta på land, senere blir den senket av sabotører og skadet av eksplosjoner. I 1961 blir Colin Archer fraktet hjem til Norge. Hun blir restaurert og benyttet til representasjon av redningsselskapet. I 1972 blir hun så gitt til Sjøfartsmuseet, og de har overlatt ansvaret for driften av båten til den nystiftede seilskøyteklubben Colin Archer. Mens vi lå i Larvik, ble mannskapet på Colin invitert på omvisning på Lilleodden, stedet båtbyggeren Colin Archer bygget da han giftet seg, og hvor hans etterkommere fremdeles bor. Cicerone er Jørn Archer, Colin Archers oldebarn. Her kom vi inn i Colin Archers kontor, som nå er spisestua vår. Her satt han da og tegnet båtene sine og hadde kontoret sitt. Og hadde da skrivebordet sitt stående ut fra vinduet, med et tegnebord borte ved vinduet. På veggene hadde han noe lignende av det vi har bak oss her. Med noen modeller, som han ikke har laget, og modeller av andre båter som han har laget. Av redningsskøyten spesielt, og losskøyten hans.
I løpet av de tre dagene vi lå i Larvik, ble det arrangert en rekke aktiviteter for mannskapene. Det var en overraskelse for mange av de utenlandske mannskapene at det faktisk gikk an å svømme i et havnebasseng uten å bli syk av det. Aslaug fra Colin har bedre tak på roingen enn mange av gutta. Noe av det morsomste med Tall Ships Race er kanskje å se igjen gamle venner fra tidligere regattaer. Da redningsselskapet inviterte oss med på båter til Svenne Fyr, tok vi med oss noen av de vi kjente fra de andre båtene. Det var både engelskmenn, hollendere og nordmenn. Det blir færre og færre av de bemannede fyrene, og for oss som seiler små båter er dette veldig trist. Det gir en god trygghet å vite at det befinner seg et menneske der hvor vi ser lyset. Fyrvokter Fredrik Jensen inviterte oss med på en tur opp i fyret. Fra Svenner fikk vi en tur ut med Askebæringen, en av redningsselskapets nyeste båter. Vi fikk føle hva 100 års utviklingen betyr i praksis, på godt og vondt. I Larvik var det rene folkevandringen for å se på båtene. Her fantes alt, fra veteraner som Colin Archer til moderne havseilere. Men det var nok de store skutene som trakk flest. Og her var de aller største, russiske Mir og Sedov. Men russerne har vanskeligheter med å finansiere skoleskipene sine. De var i dårligere stand nå enn sist de besøkte Larvik. Verdens største seilskip, Sedov, var stengt for publikum. Men noen kom seg likevel ombord. Og hvem andre finner vi høyt opp i riggen enn jentene fra Christian Radich? Det er litt stort å ha vært i toppen på verdens største seilskute. Du er litt stolte. Mandag den 2. august ble Larviksoppholdet avsluttet med en parade ut Larviksfjorden. Den gikk ut til startstedet, som lå utenfor rakket. Siste regatta starter ved rakket utenfor Larvik og går utenfor Hornsrev, runding av en plattform nede i Tyske bukta og opp til Esbjerg. Ja, sett vi toppseiler! Det å seile en gammel båt, det er annerledes enn å seile en moderne. Men det er ikke nødvendigvis mer tungvint. Mange prøver å overføre dagens seiltekniske løsninger på gamle båter og riggtyper, og dette fungerer ofte dårlig. Her
På Colin har Knut von Trepka nedlagt et stort arbeide I å finne tilbake til de opprinnelige løsningene og måten å gjøre tingene på. Hvis man gjør tingene riktig, det ikke noe mer tungvint å seile en gammel redningsskøyte enn å seile en moderne båt, ofte tvert imot. Først av gårde var de store båtene. Det nå en halvtime til vi skal starte. Her ligger vi på startlinjen, ved siden av Kraka, som en av våre argeste konkurrenter. Selv om dette en regatta som går over flere døgn, så det viktig og ofte avgjørende å få en god start, ikke minst for moralen ombord. I startfasen så det god anledning til å sammenligne farten på båtene. Men ikke alle like interessert. Men Ina hadde I alle fall morsomt I Larvik. Har du inntrykk av at det mye strøm nå? Ja, jeg har jo hatt 6 nautiske mil over grunn. Mm. Mens loggen min 0,5, så det jo kjempebra. Mm. Ja. Fis jo nedover som bare... Så vi driver I hvert fall I riktig retning. Ja, nå dabber vinden da, ja. Ja, vi går med strømmen den da. Etter å ha drevet med strømmen nedover langs norskekysten I vindstille hele natten, fikk vi på morgensiden en liten bris. Den frisket på, og etter hvert begynte det å gå unna. Du sitter en time nå, det, Morten. Ja, vil du ta? Kan du gjøre? Da styrer vi 2-2-0. Archer spesiell også innvendig. Vi har både V-ovn og V-komfyr I daglig drift. På faste tidspunkter rapporterte vi inn posisjonen og fikk vite hvordan vi lå an I forhold til konkurrentene. Vi ligger som nummer 2, Kraka ligger som nummer 1 I vår klasse. Ja, den ikke med. Hva Ina? Hvor Ina?
Blir det friskere, eller? Hold da på. Ja, det er en ny termos til dere med kaffe og sånt som står der. Kjempefint. Så holder vi på med oppvaskeren. Nå ligger vi her. Det er altså rett syd av Mandal. Eller rett ja, syd av Mandal. Så, og vinden har skralla, så vi vil bære vestover, da. Nå bærer vestover, så nå må vi bare slå. Ja, vi må bare... Skal vi klare Horns rev, da? Det gjør vi. Det er bra. Så vi rett ned. Da gjør vi klart til baut. Ja, vi klart til baut. Må dere ha noe hjelp på dekka? Nei, det går nok bra. Dette går baut. Klart til baut. Bauten går. Vi venter litt rann til han fått brått baut. Bra, tar vi. Tredje dag i sjøen, og vi nærmer oss nå Horns rev utenfor Danmark. Vi ligger 15 mil fra land, og så står vi nede ved kysten. Mot Horns rev, men vi klarer den ikke å stå opp, men vi kan... Det er lov å satse på en liten vestlig liten dreining. Liten dreining. Satse på det. Det er lov å håpe. Lov å håpe. For rapporteringen har vi falt ned til sjetteplass i klassen, og nummer 15 totalt, så nå gjelder det bare å stå på. Ja, kraka ligger der. Ja, i forhold til, ja, ifølge den posisjonen. Vi ligger her. Og han ligger etter oss. Men, ja, sånn etter og etter. Vi har jo fått vindregningen, så altså, ja, ja. Nå er han på den ene. Å jo, men han er jo... Han er på cybersalser og... Ja, men med sønnavind så ligger vi i grønnsregningen. Vi fikk den vindregningen vi hadde håpet på, og passere merkebøyen ved Horns rev med knappest mulig margin. Og det ga uttelling. Skulle vi bare ned og runde en oljeplattform i Tyskebukta, og fikk en kuling på veien. Det var jo vi bare glade for, for det er slikt vær at Colin trives best. Etter 4 dager i sjøen er regattaen over. Det var det. Det var det, ja. Yes. Nå er det strake veien. Yes. 24 nautiske igjen. Så var det bare å finne plassen vår i Esbjerg og vente på de andre båtene og på premieutdelingen. Det var godt å komme i havn etter en anstrengende seilas med mye vær. Mannskapet gjorde en kjempeinnsats. Hans-Jørgen, Aslaug, Ina og Vibeke som var med for første gang. Og Tor Erling og Morten som har vært med flere ganger før. RS1, Colin Archer, hadde greid å holde sin posisjon som raskeste båt på korrigert tid, både i klassen sin og totalt i regattaen.
Men nå knyttet spenningen seg til hvem som skulle få selve hedersprisen. Hedersprisen i denne regattaen, det er en pris til det mannskapet som bidrar mest til internasjonalt vennskap og forståelse. And the Cutty-Sark trophy for 1993 goes to Colin Archer. En stor dag for et ungt mannskap, men også for alle som har jobbet på spreng for å få Colin Archer i stand, og for alle som er opptatt av veteranbåter og seilskutetradisjon på tvers av landegrensen.